Ja, jeg skal snakke litt om russisk historie. Jeg ble spurt om det. Og det var for så vidt en ganske spennende oppgave. Inntil ganske nylig så var jeg ikke så veldig klar over hva det betydde. Men jeg har undersøkt litt på egen hånd og funnet ut en del. Og skal kjapt slenge ut litt om hvordan det hele begynte. Vi hadde jo ikke i tidligere tider noe særlig universiteter her i Norge. Og under unionen med Danmark så var det liksom der vi måtte gå og få utdannelsen vår. Og det er altså her russetiden begynte. De har jo gått litt vekk fra den russetiden vi kjenner, kan du si. Her med en gang. Her er det masse tekst. Vet ikke om det syns. Her står det det latinske ordet for det. Cornua depositurus, som betyr å legge bort hornet. Det er det det begynte med. Det hadde et horn framfor den kjente, kjære russelua som er i dag, som man fikk vekk hvis man klarte eksamen. Og senere så ble det da forkortet. Det begynte da med rus, paradoksalt nok, og ble da russ. Allerede i 1725. Vi snakker en del år siden. Henrik Wergeland er russens far her hjemme. Det er derfor han hedres av russen hvert år. For skåler og så videre og så videre. Luesyken, den kom faktisk fra tyskerne. Og den kom allerede i 1904. Før det så var det altså ikke noen kjente og kjære russeluer. Vi skal snakke litt om overskrifter og sånn. Det ble nevnt litt tidligere her at det har at russen skaper overskrifter. Det har de faktisk gjort siden 1919. Hvis vi ser her. Da ble den aller første rødrussavisa gitt ut. Det var også de første russene var jo røde. Og ble stemplet som høyst umoralske. Fire år senere, 1938, så ble den beslaglagt fordi at de harselerte med Hitler i Tyskland. De visste jo ikke hvor riktig de kom til å få. Og så ser vi også at det var konsentrert. Russetradisjonene, de begynte jo primært i storbyene, da i Oslo først. Og bredde seg senere utover, og det ser vi også i dag, at nå er det jo ikke noe grense, nå feires den jo uavhengig av hvor man er, også på små tettsteder. Jeg skal bare vise dere noen overskrifter. Sånn. En overskrift. Ny overskrift. Dette er ganske nye overskrifter hentet, sakset fra nettet. Og da husker vi også Kristin Clemet ble nevnt her. Hun uttalte i 2002 at hun ønsket jo å korte ned russetida, slik de har i Danmark, mot da å flytte eksamen. Og så helt kjapt så vil jeg bare vise noen av knutereglene i år. Det er veldig mye tekst. Noen er selvfølgelig som jeg setter mer pris på enn noen av de andre. Liten L bakpå politibilen. Jeg vet ikke om politiet setter pris på. Det er for så vidt en ganske ufarlig knutereglel. Det er totalt 100 knutregler, som i hvert fall som er offisielle, som var å lastes ned på websidene til russen. Skal vi se her. Jeg har ikke god tid. Jeg går veldig kjapt igjennom nå. Jeg ble oppmerksom på det. Ja. For så vidt ikke så mye å si. Hvis dere ønsker det, så kan dere komme oss og få de av meg etterpå. Og så helt til slutt, kjapt, noen utsagn. Vi prøver å behandle russ og andre elever som voksne folk, men det ser ut til at vi på visse områder er tilbake på barnehagenivå igjen. Noen ganger er jeg sjokkert over barnsligheten.
Dette ble uttalt av rektor Helge Nordheim ved Notodden videregående skole i 2002, som en konsekvens av at russen hadde såkalte mobbelister. Og så skal jeg til en annen uttalelse. Russen stemples som høyst umoralske. Jeg vet ikke om du kjenner det igjen. Det var allerede i 1919. Så vi har skapt overskrifter fra dag 1, mer eller mindre. Og spørsmålet er da om ting kan forandres.